26-5-84, 2-68 vinner til 16-9 på nummer 6 Neverending Garbo. Fireåringen var markert på 18%, mens favoritten til Candyman Dream var spilt på hele 74%, så her falt det fra en del. 4341 gjenstående, verdien er 170 med tre avdelinger igjen. Dette er hestene som står ut og kjempe i V5-3. Angrim, vet ikke hva Follum synes om akkurat det? Ja, det vil nok være en stor overraskelse om nummer 6, Vorsetåkon, vinner. Men Erik, hva tror du selv? Fjerde, håper å komme på trippen. Ja. Tredje, fjerde. Men han er jo siste type, altså. Du, Erik, nå skal du fortelle meg litt Rane, om hvordan Vorsetåkon er når han kommer på Leangen. Du fortalte meg noe før her. Han står ristet som et ospeløv. Han er forferdelig svikk og står og rister. Så nesten er helt nifst. Altså. Skjøs som en gammel kall som står og rister hele kroppen. Hva kommer seg av det, tror du? Ja, nerver. Bare nerver. Men så sier du at når du har varmet han? Ja, da er han rolig. Da blir han rolig. Men i dag så slutter han ikke å rygg, så han holdt på og tok den andre sølken på raka her nå. Han tok en forrige gang, og nå holdt han på å ta, mens vi måtte stå og slite og holde den ut. Så. Og så ser vi på deg at du er en veteran som blant annet har vært med på bandekriga i Trondheim i gamle dager fra 58. Si litt om det også. Det var noen slipptanker fra Vampire som vi brukte som båter. Vi sa Charlottenhånd-gjengen, de hadde stålet dem fra oss. Da. Så var vi 50 mann fra 6. og 7. klassen da, som kriga mot 250 inn med Ringvegård. Da. Og da stod det i avisa dagen etter at vikingene er ikke døde på ladet, stod det. Så ungdommen i dag, de er bare som glansbilder i forhold til når du var ung? Jeg er litt roere i dag, men det var tøft nok. En krem var tøft nok den jo. Hva tror du om Vorsetåkon da, helt til slutt? Jeg håper å vinne i dag. Jeg er optimist med sånn, ja. Ja, her ble det mye frem og tilbake. Vi startet med at hesten var et nesten siste valg, og at man skulle være fornøyd med en premie og endte opp med å hoppe på å vinne. Så her har vi fått optimismen frem. Rundt nummer 6, Vorsetåkon. Det er godt man har trua. Det er Erik Follum som har Vorsetåkon til start her i V5s tredje avdeling. Kun markert på 3%. Og det vil si 858 kombinasjoner mot to trønderpipo-favoritten som har spilt på nesten 16.200. Så da skjønner dere at det er en smell dersom hesten går til topps. Ny klinge igjen, Jarle Morten Søremo i bildet, har form, vant i sin siste start, ble nummer to ganger før. Nå er det nyheter, vi er tilbake straks. Er kusken bak favoritten i V5-3, en 10-åring som står uten seier på 4 forsøk så langt i år. Dette løpet her er det mest åpne løpet i V5-spillet. Jeg snakker bak bilen da, for dagens tredje løp. V5-as tredje avdeling, hvor ny kling igjen er knepen favoritt i vinnerspillet. Mens det er to trønderpipo da som er favoritt i V5-spillet. Det er 50 meter igjen til start. Vi er i gang med dagens tredje løp. To trønderpipo tar føringen ut fra start for utvendig tre Oda-stjerna. Lenger ut så kommer da 7 Fykenel. 7 Fykenel som fyker til tett på startsiden, får da bak seg to trønderpipo. I tredje innvendig tre Oda-stjerna, først i annet spor nå 4 Eggenprins. Annet par utvendig får 9 klingjens gjennom første sving. Hengende ute i sporene er 10 Junar. Oppe i fjerde innvendig finner vi 1 Ilheksa. Inn på oppløp for første gang da med 7 Fyknell i føring. Skal opp mot passering første 5 som gjøres etter 28-8. Kommer ned først i annet spor, gjør da 10 Junar i lederyggen, 2 trønderpipo. Nå er 5 Skaugator på vei frem via tredje spor, henger seg på der, gjør 8 Lille Jon. Tredje innvendig, 3 Oda-stjerna, antar utvendig for 4 Eggenprins. I tredje, fjerde innvendig da i en Ilheksa. Tredje utvendig for 9 Klingjens.
Går nå ut i tredje spor og tar ryggen på fem Skaugator. Opp i fjerde utvendig da i stedet med 11 Fyken Beate. Avslutter feltet, det gjør 12 Glimra i par med 8 Lille Jon, mens 6 Borset Håkon er håpløst etter. 1000 passert på 29,1 for 7 Fykenel. 7 Fykenel som har 10 Junar på utsiden. Fortsatt da i ledryggen 2 Trønder Pipo. Ut i annen utvendig nå med 3 Oda Stjerna. Søker ut i tredje spor fortsatt. Det gjør 5 Skaugator som har med seg 9 Klingen, selve Fyken Beate. Da rykker 7 Fykenel der foran. Får en lengde til 2 Trønder Pipo inn mot oppløp. Inn på oppløp da med 7 Fykenel i føringen. I rygg på den da 2 Trønder Pipo som nå har åpning. Legges ut i angrep opp som tredje sten. Nilheksa skaloperer 2 Trønder Pipo kort. Taper en par lengder på det Trønder Pipo. Da stikker 7 Fykenel unna. Ut i avbanen avslutter Nikling Jens bra. Det er 7 Fykenel. Edvard Kristiansen tar hjem seieren foran Nikling Jens. Tredje en Nilheksa. Ja, nå er det vel nesten 2,5 år siden Fykenel har gått til topp, så det ser vi på oddsen. Nesten 47 ganger i vinnerspillet. Verdien opp i nesten 1900. Når han først vinner, så er han overliggende også. Trønder Pipo galopperer. Ny Klingens, den blir nummer 2. Fykenel var en overraskelse i V5. Jeg snakket litt med eieren Odd Per Johansen når den hesten vant et løp sist, og det visste han ikke. Nei, det vet jeg ikke heller. Du har jo kjørt den en del, og du fikk jo teten ganske greit i dag. Var det det som gjorde utslaget? Nei, det var utslaget, tror jeg, var at den hadde på med et par kvarte skygglapper, så at den ble litt artslig, mye mer på hugget. Han har aldri vært så kjapp og så villig før, i hvert fall. Så du sier nå det her til publikum at den kvarte skylappen, det var det som gjorde susen i dag? Ja, det må det være. Han har aldri vært villa fremover sånn som dette her. Kanskje han har kunnet gått litt til å begynne, men han har aldri vært gått helt inn til mål. Er du overrasket selv? Ja, veldig overrasket, men det er veldig artig. Gratulerer! Takk! Ja, dette er mannen som nylig passerte 1000 seire med stallmann og nå amatørlisens. Han vinner her med nummer 7 Fykenel til 46,98 i vinnerspill foran 9 Klingens og 1 Ile.